I Lysbildet 5 skal vi presentere skolen vår. Enten den skolen du jobber på, er du lærerstudent, kan du ta praksisskolen din. Om du ikke er lærer, kan du velge arbeidsplassen din, eller du kan gjøre som meg og velge Høgskolen i Østfold der du er student dette semesteret. Jeg har skrevet inn Høgskolen i Østfold på toppen på titelplassholderen her. Så går jeg opp på oppsettet, og så velger jeg at jeg bare ønsker titel i dette bildet. Det jeg skal gjøre videre nå er at jeg skal sette inn et bilde av skolen min. Jeg har vært på internett og finnet et bilde jeg har tatt tidligere. Jeg trykker på sett inn og går på bilder og velger denne enheten. Så finner jeg bildet av Høgskolen Østfold, klikker på det og trykker på sett inn nede til høyre. Da får jeg et stort bilde av Høgskolen Østfold. Det må jeg gjøre litt mindre fordi at det skal få lov til nå å rotere litt. Så det jeg gjør, jeg går inn på bildet, og så trykker jeg på skillekortet animasjon. Her får vi mange valg, og i oppgaven så står det at bildet skal rotere. Og da finnes det under utheving et valg som heter rotasjon. Jeg klikker på det. Her borte så kan du se at det står ved klikk, jeg velger med forrige. Det er fordi at den automatisk skal rotere i det lysbildet kommer inn, og så sier jeg her for eksempel at rotasjonen den kan ta 4 sekunder. En annen ting jeg også skal ha i dette bildet, jeg skal virvle ut når visningen er ferdig, og da klikker jeg nok en gang på bildet, og så går jeg her på pil nedover igjen, vi er altså under animasjoner fremdeles, og her finnes det en utgang, altså hvordan bildet skal gå ut av skjermen. Og da velger jeg virvle. Trykker jeg på den, så da viser den hvordan han forsvinner ut av skjermen når det er ferdig vist. Så skal jeg også ha en lenke til høyskolens webside. Jeg går på hjem, og så går jeg inn og så velger jeg her borte. Her er det noe som heter en tekstboks. Jeg trykker på tekstboks, og så drar jeg den utover under bildet av Høgskolen Østfold, og så går jeg og gjør om teksten litt større. Jeg vet adressen til Høgskolen Østfold, det er www.hioff.no. Og i Office så er det sånn at hvis jeg nå trykker på avstandstasten eller Enter, så blir det automatisk en klikkbar link. Det var sånn vi gjorde før i tiden. Nå er det sånn at i forhold til universell utforming så skal det stå hva det linkes til. Så jeg tar Ctrl C, og så i stedet her nå så pusser jeg ut dette, og så skriver jeg Høgskolen i Østfold. Og her ble det hvis ikke plass til hele Høgskolen i Østfold, så jeg får tilpasse denne tekstboksen slik at det blir plass til hele Høgskolen i Østfold. Kanskje litt overdrevent stor, så jeg går ned litt på størrelsen her. Og så midtstiller jeg den sånn cirka under her. Det jeg skal gjøre nå er at jeg merker teksten, så går jeg på sett inn, og så velger jeg det valget som heter kobling. Og her går jeg inn og skriver inn internettadressen til Høgskolen i Østfold, nemlig www.hioff.no. Og så trykker jeg på OK, og nå markeres denne teksten med at han blir blå, og at han får en understrek som er på en måte den universelle visningen av at dette er en internettlenke.